Ja, så I dag så jeg på hælene. Det ligner jo ikke meg I det hele tatt. Å, jeg var på det. Det har jeg glemt. Da får dere se det jo. Så ørene putser jeg. Sånn. Det blir bra. Da vi der. I hvert fall. Nå skal vi lage mat. Og så, som sagt forrige gang, veldig vanskelig sånn I varmen å vite hva jeg skal lage. Nå det 30 grader på verandaen, I hjørnet på verandaen. Jeg hører en flue som henger fast et eller annet sted og ikke har det bra. Det mye var det inne da? Skal jeg sjekke hvor mye det var? Det var 26 I stua. Fy fader. Så det godt og varmt. Det får vi ikke gjort noe med, annet enn at vi må leve med det. Men da visste jeg ikke hva jeg skulle lage. Og så laget jeg nå sist gang, så laget jeg jo disse... Så laget jeg jo potetsalat, som veldig bra til grillingsen. Så jeg tenkte da fortsetter jeg I denne, skal vi kalle det sommertonen. Så vi skal lage hjemmelaga pølselumper. Også kalt potetlumper. Som også kan brukes til andre ting enn si det rundt pølsa. Du kan ta smør, sukker og kanel på de og rulle de. Det blir nydelig. Ok? Så jeg har letet litt rundt et oppskrift der. Så jeg endte opp med å bare ta litt fra... Det veldig enkelt. Det liksom ikke... Alle like. Det poteter og mel og litt salt. That's it. Jeg har kokt potetene. De fortsatt litt varme, så vi må bare ta det litt med ro. Jeg har skrellet 3 av de, og så tenkte jeg kan jo skrelle de så dere også ser det, fordi skrelle potetene ofte litt sånn vanskelig, men det jeg fant ut etter andre poteter at hvis jeg bare, I stedet for å tenke at jeg skal rive av skallet, så bare kommer jeg bare under, og så skraper jeg det bare, så kommer det av seg selv. Veldig enkelt. Grunnen til poteter ikke skal være varm, den kan ikke være så varm at den koker melet. Det liksom det eneste som man må være litt forsiktig med. Jeg har bare lest rundt omkring, så jeg har på en måte ikke gjort det her før. Så det her første gang jeg lager potetlumper. Jeg har selvfølgelig, som dere har fått med dere, så har jeg jo laget tacolumper. Det klarer jeg. Så framgangsmåten helt lik. Det bare poteter, basically, I stedet for mel, men det litt mel. Ja, så det vel egentlig det som skiller moroa her, tror jeg. Og så har jeg sånn panne som jeg har tenkt å bruke. Med... Det vel ikke teflon, men det sikkert teflon. Så ikke det henger fast, så det lettere å gjøre. Og så bare sånn for å få brukt opp de lumpene, så steker jeg noe grillpølser bare. Enkelt og greit oppi der. Vi kunne gjort det mye vanskeligere, men det gjør vi ikke. Yes, og da tenker jeg at det jeg gjør nå tar jeg altså, knuser vi potetene, så vi liksom klare til å ta I melet, for da vil det, og så smører jeg det litt utover I kanten I bollen, og så tar vi 5-10 minutter, sånn å få kjølet seg med. Så tar jeg ikke noe salt I, før jeg liksom, de begynner å hjelpe nå altså. Det var litt varm. Ok, men det ser vi. Jeg bare moser poteter, nykokte eller gårdskokte. Så det her fint da, hvis du vet at du skal koke pølser. Hvis du vet at du skal koke poteter til middagen da, så det jo ingenting I veien for å bare bruke... Jeg redd det blir lite. Så det ingenting I veien å koke dobbelt så mye som det du trenger. Der en halv kilo med poteter. Så nå bare... moser jeg det her litt utover, sånn at det bare får lov til å kjøle seg litt ned. Så tar vi en liten pause der, mens det kjøler seg ned, og så begynner vi med resten oppi med salt og pepper og hei. Da gjør vi en sånn I da. Sånn. 5 minutter tenker jeg, den har roet seg ned. Det 500 gram med poteter, og så det fra 120 til 160 gram mel. Alt I alt, tror jeg. Så vi trenger noe som vi også skal bruke til å
Christ. Det så vanskelig. Noe er så varmt at jeg helt satt ut. Vi må også ha noe til å bake det ut med. Sånn. Så vi må spare noe til det. Og så skal vi ha litt salt oppi her også. Skal vi se. Og nå har jeg vært og kjøpt nye. Nå er jeg tom sånn, så jeg må ha nye sånn. Ja. Bare tar i handskere, sånn at så det enklest. Sånn. Sånn. Her har jeg 160 gram mel, så jeg skal ikke bruke alt melet. Så da lar jeg det være igjen sånn til å starte med. Så ser vi hvordan det går. Og skal jeg 1 teskje med salt. Og dæven steike. Fy faen, lilleren. Teskje med salt, sånn. Ok, og så skal det her bare dulle sammen til en deig, til det blir en deig. Ja, det kjennes ut som det skal bli en deig det her, altså. Jeg gleder meg ikke til å rulle den ut, liksom. Det sitter en sånn følelse at det her kommer til å bli jævla seit. Men det finner vi ut da. Det her ser jo greit ut det her da. Burde ha litt mer mel i, tror jeg. Ja, litt mer. Sånn. Sånn, nå begynner det å ligne. Det her tror jeg ikke skal trenge å hvile eller gjøre noe som helst, liksom. Det her jo ikke noe, hverken hevemiddel eller noe som må løses når det gjelder liksom gluten og sånne ting, tror jeg. Liksom lar det her bare stå til. Det gjør jeg. Sånn. Hva tenker vi om den? Den for seg, tror jeg? Det her må jo noen hjelpe til da. Det ble jo det sitter jo sammen det her da, gjør det ikke det? Jo, den satser vi på. Det skal bli 10 lomper, så det 500 gram poteter og 120 gram mel, så det blir jo da noen og 60 gram hver seg da. Så der. Da vi ferdig med den. Og så trenger vi ikke den mer. Wow. Oi, nei, det har vi gjort før. Da slår jeg meg bare. Sånn. Ha med den. Ta heller nye hvis jeg trenger. Sånn. Varme på her. Så der. Nå skal vi se da om jeg greier å multitaske. Så hvis jeg tar denne sted midt mellom der, 5, 6,5. Pleier å være fin stekeskorpe. Det pleier å bli greit. Sånn. Mens den står og gjør seg varm da. Så har vi en ekstra tørke over her. Det tørka altså, men jeg har bare sånn at jeg bare sånn. Mikroklut. Der. Litt mel. Og så har jeg finnet ut, ja det må jeg faen meg gjøre. Kanskje jeg må bremse den litt. Jeg bremser den litt. Sånn. Jeg må jo måle opp 10 emner. 10 emner. Sånn. Beina også. Nå orker jeg ikke mer. Nå det for varmt til sånt, ikke det? Det andre som sliter her ute, eller? Ja. Sånn, så veier vi hele den. 520... Det litt rart enda, men... 523. 523.
523 delt på 10. Det burde... Fy faen. 523 delt på 10, det blir jo 53,2 det. Jævla nisse. Så, ok. Yes, trenger vi den til å dele med. Så skal jeg ha 53. Cirka 53 på hver. Yes, det gjør vi. Sånn. Så der. 10 stykker har vært D53 da. D62. 54, da går den der. 54. 70, det var noe vakent da. 60. Krevde mer trening enn jeg trodde. 53, sånn, kjempefint. Sånn, tar vi bare en tynne nå da. Sånn, 53, akkurat. Fy faen, var 70 det også. 69. Ok. 56. Da har vi funnet ut at jeg ikke er god på det her. 53. Fy faen, 70 der. 55. 51. Ja, det grammet kjenner jeg vel ikke. Sånn. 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 41. 53. 52. 54. Fint. 49. 54. 2, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, kan vi se da? Ikke helt dårlig, sånn. Og 58. Sånn. Da er de laget i riktig storsleik. Nå, det her, jeg er litt spent da. Tenk om det her liksom er sånn helt sinnssykt godt, liksom. Sånn. Og så kommer spørsmålet nå. Hva gjør vi nå? Lønner det seg å rulle ut alle på en gang? Eller rulle ut en, sette den til steking, så rulle ut neste. Det høres jo spennende ut den siste varianten der da. Det gjør vi. Så da lager jeg en ball av den. Sånn. Sånn. Og skal det være lett, mjernt bord. Jeg vil jo gjerne at den løsner også. Alle skjønner at det her kommer til å bli banning, ikke sant? Alle skjønner det. Sånn. Da prøver vi. Mer mel, tenker jeg. Sånn. Vi var nok litt moderate med melet der. Sånn, ja, se nå. Sånn, ja, så. Ja, den løsnet. Så er da spørsmålet, hvor stor er en lompe? Noe sånt. Kan hende ikke her bli video, vet du. Vi har skjønt det nå, ikke sant? Hvor er den der, den? Det blir en liten lompe, det. Og jeg er mer forsiktig enn jeg trodde, tror jeg. Sånn, jeg tenkte pizza der, jeg, vet du. Vet du hva, jeg prøver den, og så ser vi hvordan den blir. Sånn, oppå der, men. Sånn, det ble helt en liten pølse. Oh my god. Litt mer enn i stad, kjenner jeg. Sånn, det kan nok hende jeg har brukt litt lite mel, altså, som gjør at det ikke sitter så veldig godt sammen. Så hvis jeg gjør sånn, og så ruller jeg igjen litt mel først, så vi får kontroll på den. Dytter den litt ut først. Ja, det er lite mel inn. Jeg kjenner den sitter fast i bordet, så da tar vi litt ekstra mel på. Sånn. Så ser vi om vi greier nå. Få det her sånn til å bli en lompe. Se der, ja. Nå har den begynt å slippe. Nå har jeg brukt litt mer mel. Alright. Sånn, skal vi se hvordan går det her da. Litt til. Den var varm. Sånn, sånn. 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 Det er en tynn lompe som ikke henger sammen, altså.
Her det sikkert noen som har laget lomper før da, som vet hvordan det her egentlig skal gjøres. Så da tas tips imot. Sånn. Nå har jeg et eller annet på den da, da kan jeg ikke ha sånn nå da. Jeg pleier jo bare å bruke metall igjen nå. Ja, bruker han da. Litt til, nå begynner den å ligne. Kunne vært litt tynnere, ja. Da gjør vi det. Dette spennende, altså. Skal jeg love deg. Sånn. Nå har jeg trua på den. Nå begynner det å ligne på en potetlompe. Fy flate, det ligner på en potetlompe! Potetlompe! Jeg skal bare ha 2, 4, 6 da. Vi skal ha 2 pølser hver. Så jeg trenger bare 6, så hvis jeg greier å få 6 bra, så vi inne på noe. Ikke sant? Det ligner jo på en lompe det da. Og så var det noen som sa, som jeg leste, hvis du legger den på en tallerken med et fuktig klede rundt, så bevarer du fuktigheten inn da. Det jo akkurat det samme som vi har gjort med tacolefsene. Og sånt. Nå lukter det. Se der. Sånn. Det ble lompe, det jeg vil si. Det ble lompe. Jeg godkjenner det som lompe, altså. Den godkjenner jeg ikke som lompe. Sånn. Da vet du at den ikke holder før den stekt, i hvert fall. Jeg ikke si noe igjen nå, nei. Ikke si noe igjen, vel. Det kona mi sier at jeg har så tålmodig, sier hun. Å, fy fader, hvis ikke det var varmt fra før, ja. Oh my god! Sånn, det kaller jeg lompe. Driter jeg i det. Hvor skal jeg få den opp nå, da? Sånn. På varmen igjen. Sånn. Lag en ny. Og ikke tull den bort. Sånn. Sånn. Nå ble jeg svett. Men vi kan ikke få til alt hver gang da, når ikke vi har trenet. Så det liksom ikke noe å snakke om. Det vel bare å styre seg, egentlig. Det jo lettere sagt enn gjort noen ganger. Åpa! Noen ganger det. Ikke tro at det her en deig. Hvis du skjønner. Åpa. Jeg vil liksom ikke det. Jeg har nok brukt for lite mel i deigen generelt, tror jeg. Det var liksom noe som sto. Ikke bruk for mye mel, sto det. Sånn. Med en gang jeg får den på varmen, så setter den seg liksom da. Det som kanskje litt interessant nå da, det den her. Ja, den henger sammen, den nå altså. Men den trenger ikke. Vil jeg ha en sånn da? Ble den ikke veldig våt da? Det synes jeg den ble. Så jeg legger den på et tørtet jern. Sånn, og så legger jeg eventuelt det fuktige over. Jeg skjønner jo at hvis de blir tørre, så kan det vel hende de blir stive. Ok.
Ok, så da målet å lage de litt avlange. Da tror jeg greier å håndtere de bedre. Nå lærer vi underveis her alle sammen. Sånn, litt mer der. Tenk om jeg hadde hatt noe større å ta den med da. Hadde det lønt seg, tror jeg. Hvis jeg tar den. Hva tenker vi om det? Har jeg liksom mer kontroll med den? Det kommer jeg til å ha. Det kommer jeg til å ha! Nå vi der. Og vært med oppe og nikka. Ja, jeg har trua. Jeg har trua, selv om det var litt vanskelig der et lite øyeblikk. Jeg bare gjør klar pølsen, jeg. De litt sånn småfrossen enda. 2, 3, 5, 6 til hver, så skrur jeg bare på den litt sånn svak, så den bare får lov til å ligge og varme seg, og så steker vi de bare til slutt. Sånn, skal vi se hvordan det ser ut her nå. Jeg trenger å ta litt mer på den siden der. Det ser veldig riktig ut, dette her. Ikke enig i det? Jo, de sikkert gode også. Men jeg har 10, og jeg trenger 6, så jeg kan bomme på ganske mange. Men så regner jeg med at det her som alt annet her i verden, og da mener jeg alt annet her i verden, det at øvelse gjør mester. Det ikke noe som heter det, jeg tror? Det ikke den da, Tommy. Den sånn superrein. Jo, det tror jeg. Så det må jeg leve til selv, da, selv om det litt sånn litt hardent, sånn rett på film. Nei, for faen. Sånn rett på film så kan det være litt tøft. Åja, vi der, ja. Det liksom ingenting som skal gå gærent da, når det først går gærent. Sånn. Sånn, ja. Kjører vi bare den der. Satser vi på at det henger sammen. Så der. Og med den igjen. Hva hadde jeg den på? 6,5, 7. Prøver den på 7, vi prøver litt varmere. Sånn, mer mel. Så hadde jeg skulle gjort om igjen nå, så hadde jeg hatt litt mer mel i. Nå har jeg sagt det nok. Da tror vi på det. Se nå da. Har jeg blitt proff nå da, eller? Eller skal jeg passe kjeften min litt? Passe kjeften min litt. Sånn, også en liten kjevlings til nå. Litt sånn avlang. Der, sånn. Sånn. Se hvordan det ser ut her. Litt til. Ja, begynner å ligne litt. Fått varme her, da? Nei. Sånn. Nå jeg svett. 25 grader og 30 ute. Deilig. Oi, men jeg har trua da. Jeg holder på nå 20 minutter. Faen. Ja, kanskje vi må stoppe nå mens vi holder på. Få på varme litt til da. Sånn vi prøver oss på 7,5. Der, ja. Åh, den så helt nydelig ut da. Nå begynner det å bli varmt oppi der også, ja. Vi se om det var noe lurt da. Her kunne du jo, hadde du hatt en takke da, så hadde det vært enklere selvfølgelig, men litt sånn stor og kunne lage mange på en gang og sånn. Så it is what it is. Bare sjekke at det ikke henger sammen, det gjør det ikke. Det var varmt.
fy fader. Den borte varm, ja. Sånn. Der, tenker jeg. Sånn. Den. Ja, kom igjen da. Sånn. Igjen. Det jo nesten som å steke potetmos, da. Skal jeg være helt ærlig. Kunne jeg nok mosa litt hardere også. Bare være forsiktig å rulle den, så ikke den begynner å dra i det, for da går det gærent. Sånn. Vi ser hvordan det går her nå. Der, ja. Så nå tror jeg vi har riktig varmen. Nå begynner det liksom å gå litt unna. Det jo ikke det at det må stekes så godt, liksom. For da... Hvis jeg skal tørke den. Ser faktisk veldig fin ut, altså. Jeg litt fornøyd, så jeg bare litt redd for at den skal stoppe. Det får vi se på. Begynner å bli mel på bakken her. Jeg til og med på meg shorts i da. Det pleier ikke jeg å ha på film. Sånn. Så bare tar jeg kjapt. Tørker jeg det brente melet. Det gjør jeg også når jeg lager vanlige lomper. Så gjør jeg det samme. Eller tacolompene. Sånn. Reine sånn, blir sånn pizzaspa. Den, ja. Prøv å ikke dra den så langt nedi der etterpå. Sånn, lag en til. Nå blir jeg fått teken, da. Nå går det liksom unna her, liksom. Bare legg merke til hvordan den her ikke går bra. Hovmod står for fall. Det må bare håndteres litt sånn med delikatesse, holdt jeg på å si. Det må være litt sånn forsiktig. Den litt delikat, heter det det? Sånn. Sånn. Se der, ja. Begynner de å frese også. Jeg ser jeg har noen sånne potetbiter igjen. Det var smart. Innimellom her. Sånn. Det funker det her, altså. Jeg tør ikke smake på en enda. For jeg må vente til jeg vet jeg har nok. Hvor mange har jeg nå? Nå har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da vi i mål der. Jeg tror, siden jeg plundrer så med det her, så lurer jeg på om jeg bare skal lage 6. Eller 7 da, sånn at jeg får smakt på en med en gang. Jeg har veldig lyst til å smake på en. Da kan vi gjøre det. Da gjør vi det. Da smaker vi på den som den første jeg laget, tror jeg.
Vi smaker på den. Nå smaker vi på den. Å, fy fader. Ja, ikke sant? Å! Det er jo som alt annet, da. Sukker og kanel på den. Åh! Vet du hva? Det kan plutselig ikke sammenlignet med den du kjøper i butikken, den heller jo. Oh my god, det var godt! Begynner å bli godt varmt her. Demper vi litt. Åh! Fy faen, det er jo så lett, vet du. Det er sånn lompelaging, det er jo så lett. Å, herregud, så godt det var. Åh, de smakte jo helt fortreffelig, altså. Så jeg skal ha litt sånn oppå der. Sånn. Sånn. Der tenker jeg. Perfekt. Pølsene, skru opp den litt, så den kan begynne å steke. Litt olje. Sånn. Bare få de blandet seg litt rundt. Litt til. Det jeg kommer til å gjøre nå, for nå står jeg og venter på det kameraet der, og det er så varmt i rommet her at det kommer til å slå seg av snart, og trenger en liten pause. Når jeg er ferdig nå, så tar vi smakstesten etterpå, så lar vi de, for de kommer ikke til å bli helt ferdig før jeg er ferdig med lompene. Yes, baby! Se der, perfekte. Au. Sånn, ny. Ok, den er ikke gjort. Sånn, sånn. Sånn. Lager en til da, så har jeg stikker. Og så tar vi en liten pause, mens jeg får hentet meg litt og får ryddet litt og sånn. Og så smaker vi. Ordentlig, mener jeg. Den var det potet i. Ordentlig potet i, liksom. Det er sikkert det gjør noe. Kan hende det bare er godt. Sånn, da prøver vi. Sånn. Såpass. Ja, mer skinn i pølsa, holdt jeg på å si. Mer skinn i der, sånn. Det går bra. Den skulle jeg vel bare hatt baller nok til å la ligge, tenker jeg. Sånn. Litt mer der. Det er godt, tenker jeg. Men det var mer arbeid, eller det var mer plundret enn jeg trodde. Men det begynner jo å få det til da, gutta, boys og jentene. Å, det var godt. Å, det var godt, ja. Sånn. Det var kanskje litt liten, den.
Jeg prøver å lage den litt større da. Den tynnere vel det rette. Skal jeg se om jeg greier å få løse den nå. Men jeg lover at du trenger en skrape, altså. Sånn, da gir vi oss der. Der stoppet kameraet. Og så, husk ikke om jeg klappet. Gjorde jeg det. Vi trenger litt løk. Jeg liker rå løk, synes jeg veldig godt. Det holder med en halv liten løk. For det er ikke så mye som skal til. Sånn. Og den liker jeg å skjære, når jeg har den på sånn, så liker jeg å skjære den veldig smått. Sånn. Det holder. Det holder. Så der. Skyver jeg den bort der. Sånn. Tallerken. Sånn. Lompe. Lompe. Sånn. Pølse som har fått gjennomgå i vært med. Den jo stor nok i massevis, den lompa der da. Trodde liksom den måtte være så mye større. Det rart hvordan den liksom innbiller seg det. De der ser jo helt perfekt ut. Litt løk. Du ser godt. Sånn, nå lager jeg ikke alle, altså. Nå får de som skal ha pølser etterpå, få komme og hente. Sånn, ketchup. Dette har vi diskutert før. Det vel enten Idun eller Heinz som gjelder. For meg det Heinz. Hoppa, sånn. Og så har jeg funnet den sennepen her. Den helt nydelig. Du får kjøpe den på Meny, men de har den også i Sverige. Den billigere i Sverige, så klart. Og den helt fantastisk, altså. Sånn. Da skal vi sjekke. Å, se den rullet fint. På den da. Og så da spørsmålet. Dette bedre hvis vi legger til alt arbeidet enn å kjøpe det i butikken? Det kan ikke sammenlignes. Det to helt forskjellige retter, hvis jeg kan si det sånn. Produkter. Da gir vi oss bare her. Og så i stedet for at jeg liksom fader den ut bak der, så roper jeg herfra. Og så, men før vi gjør det, ta vare på dere selv i sommer, for nå det veldig varmt. Så bare pass på at dere drikker nok, ellers så går det bare, og da det bare deilig varmen. Få i dere nok salt og nok vann, så går det bra. Ok? Da det mathenge!